Jo, men det ligger helt innenfor. Uansett, en eller annen plass må de være, da. Men hvis du ser et nytt bilvaskeri løper de neste 40 milene, så begynner jeg tvivl. Men da er vi jo langt ned i Frankrike. Hvilken vei satser du på å kjøre nedover? Den veien du pleier å kjøre, eller den du kjørte opp over i fjor? Hva vil du kjøre med?